Yes. Vi kan søke. Nå er de blitt flinkere, for når jeg valgte stasjonsvogn, så kommer det opp stasjonsvogner her. For det klaget jeg på før, for du måtte gi hele søket før. Så da har jeg snakket med Finn, for jeg sa at hør nå her, jeg kan spesifisere så mye at det er null biler igjen. Dere bør gi meg biler, egentlig skulle gitt deg biler allerede her. Ikke annonser, men bruktbiler, de siste. Og elbil kunne kanskje kommet som drivstoff nå, for det er enda mer populært. Ja, enig. Elektron, ja. Ja. Men i hvert fall poenget er at vi har et avgrensningsproblem. Fordi at de har jo ganske mange biler her, sant? Det er altså 34 000 dieselbiler og 22 000 bensin, så det er 60 000 biler nå, sant? De kan ikke vise 60 000, men de kunne kanskje vise de første 10 av de 60 000. Og så tenker du, uff, nei, jeg orker ikke gå gjennom 60 000, jeg må begrense. Og så velger du stasjonsvogn, og så er du kommet til 17 000, sant? Og det, nå har de gjort det her. Det er veldig fornuftig. Det er 17.186 treff. Hvis du er ute av stasjonsvogn, så har du mulighet til å gå gjennom alle 17.000. Men de færreste gjør det da. Så velger vi privat. Og nå er det 6.000. For akkurat det her sa de skulle gjøre. De må hele tiden gi deg et resultat. Og så finner du ut at oi, resultatet er alt for stort. Jeg må begrense. Vi er villige til å gi prisen her. 821. Og så vil vi ha selvfølgelig en, har ikke de Honda? Feil pris. Nei. Selvfølgelig, det er en grunn til det selvfølgelig, at de som har Honda selger de ikke. Men kanskje vi skal velge Subaru 156. Men så er vi interessert i biler i Møre og Romsdal, vi. Og da har vi kommet ned til to, det var jo litt lite da. Vi kan se, det kan hende noen er så her var de biler vi har ute etter. Tar vi vekk merket, så har vi fått hvor mange biler i 304. Det er litt mye å gå gjennom. Vi kan kanskje sette på en prisbegrensning. Ja, kanskje vi vil ha bensin. 125 er jo vel, ja, det kan hende vi gidder å gå gjennom 125 biler, men sannsynligvis vil du på dette stadiet her velge en prisberegning, en pris. Da er vi ned på 7 treff, og det er overkommelig. Så Finn er veldig bra og blitt bedre, og etter at de nå da viser det resultatet etter hvert, så det, for det som skjedde før var som sagt at det er begrenset så mye, at det var null biler igjen. Og så måtte du lure på, hva var den store begrensningen, så måtte du begynne å trekke vekk. Nå har de i tillegg sagt her da, at hvor mange du har i hvert område, utenfor de. Så du ser jo det at det var, den Møre og Romsdal var en veldig sterk begrensning. Prisbegrensningen vår var også veldig streng. Så vi kunne ta alle da, men da får vi for mange. Egentlig burde du få lov å lage, ja du kan lage opp. 100 000. Jeg har ikke kjøpt bil her til 400 000. Tre biler i den prisklassen. Ja. Som er i... Nei, nå står ikke jeg noe. Jeg har jo mer enn tre her. Kan du forklare hvorfor det står tre der? Det skulle i hvert fall vært... Åja, nei, det skulle vært 17 her. Nei, denne kan ikke jeg forklare. Jeg tror det må være en feil. Fra 100 000 til... Det er kanskje litt mindre enn 17, for det var 3. Vi tok 500 000 her da. Nei, jeg fikk 19 treff.
Mener de at det er tre som faller utenom det området her da? Nei, det forstår ikke jeg. Greit, men altså Finn er et godt eksempel, og de er blitt bedre, og de forbedrer seg hele tiden. Og det er også Amazon sin idé, gradvis forbedring. Ok, vi kan finne noe annet, for Finn er litt for god. Har jeg eksempler? Hostelworld. Hva? Hostelworld.com. Hva står det? Postel? Hotell, men... Åja, oh, postell. Med en H. Åh. Oh. Nei, nei, nei. Hei, du begynner. H, H, i stedet for P. Åja. Oh, nei, en tilbake. P. H. Nei, H. H, åja, oh, hostell, ja, nå, ja. L. Der, ja. Hva du skal gjøre her da? Bestille hotell i hele verden. Ja. Det ser jo ganske greit ut det da. Nei, de har ikke noe i Molde da. Vi ser Barcelona. Der må de jo ha noe. Men nå søker jeg på by. Åja. Den var ikke god. Kanskje det ikke er så nærme. Nei, der kom han. Han var litt treg da. Men når det er så treg, så har jo jeg for lengst gitt opp. Ok. Du kan sette opp spesifikasjon. Men... Jeg vil gjerne ha sortering her. Er det mulig? Vi er litt hulter til bulter. Altså sortering er en fin måte å... Men det er sortere etter tilgjengelighet, ja. Pris for eksempel. Ja. 34,40, det er ganske billig da. Det er derfor jeg ikke har visst om denne her. Jeg har begynt å gå på de med mange stjerner. Privatrom, ja. Si at vi har privatrom, og da kan vi romtype. Det var ikke så dumt det. Det var enkeltrom. Yes. Fortsatt sortert på pris. Den er ganske billig altså. Har du brukt den her? Finner du frem? Ja, jeg synes den her var ganske oversiktlig. Nå må det jo sies at Booking.com og Hotels.com har lagt en standard. Så det er egentlig bare til å følge opp og gjøre sånn som de sier. Så på en måte kan du si at her finnes det en mal. Og den Booking og Hotels.com er så mye brukt at folk er vant til å bruke de, så hvis du legger de nær opp til de, for det første slipper du finne opp hjulet på nytt, og for det andre så vil brukerne være kjent med måten de gjør det på. Men her synes jeg var oversiktlig, og spesielt at du får bilder samtidig, for det er bilder og pris, og den vurderingen har litt å si. Yes. Nå skal vi gjøre noe annet. Nå skal vi bestille hotell på Alexandra. Hotel i Loen. Da
Og så går vi på deres egen side, ikke på disse booking.com og alt det andre. Innsjekking. Ja. En liten feil her. Alle disse datoene frem til 30. skulle være gråtonet. Du kan altså ikke sjekke inn før den 30. fordi siden det er den 30. i dag. Så det er en liten ting. Det vil hjelpe folk å ikke trykke feil. Men si at vi skal være der fra fredag. Ja. Antall netter, det er ikke dumt. Altså fra til er greit, men vårt hotellsystem som vi gjorde i øvingen er jo fra til. Og det er de fleste systemer. Men egentlig så mener jeg det er bedre her. For vi vet jo, altså hvis du har fra til så blir det to datoer, da begynner det lett å rote. Men hvis vi vet at vi skal komme der på fredag og være der to netter, så er det kanskje like greit å ha nettet her. Bortsett fra, jeg ville kanskje oppgitt da i et felt avreisedag automatisk ut fra de to nettene. For det er klart at hvis du skal være ett eller to eller tre netter, så er det veldig greit å oppgi antall netter. Men si du skal være en hel uke, vi skal være der fra fredag til mandag neste uke, så må du begynne å regne hvor mange dager må du begynne å telle 1, 2, 3. Så da kunne det mest være bedre å bruke avreisedag. Så egentlig skulle begge mulighetene vært det. Ett rom, to voksne, søk fin rom. Okay, vi får tilbud her. $3,140 er det per natt for to personer. Er det helt klart? Ja, det står altså, jeg ville kanskje skrive her for to personer da. Her står det rommene for opp til to personer, men det er ikke helt klart at dette her, det er nok, altså det koster ca. 1500 kroner per døgn, men jeg tipper det her er for to personer en natt. Ja, men det ser forskjell her at her er middagen med, og da blir det litt annerledes. Men jeg oppfatter det her, men det er litt uklart. Og så har jo jeg sagt det skal være der to netter. Så hvorfor får ikke jeg en pris for de to nettene? Nå må jeg begynne å ta frem kalkulatoren og regne. Ok, jeg klarer å doble den her med to. Så det er litt dyrere. Deluxe-rom, 3740. Ok, vi tar deluxe. Skal ikke betale det her likevel. Ok, hva er det her for noe? Det er en feil. Til og med øving, vårt system som vi laget i 151, de som tar det kurset, er bedre enn det her. For vi fortalte jo hva som var ledig før du bestilte. Her bestiller du først, og så får du beskjed at det ikke er ledig. Sånn. Altså skulle ikke de tilbud det som ikke var ledig. Vi forsøker den da. Sånn. Vi ser, nå hva vi er inne i, det er sikkert fullt. Ok, så dette her har vi funnet ganske mange feil allerede. Nå forsøker vi en annen dato. Vi forsøker langt ut i, vi forsøker en midtuke. Forresten så blir den blitt oppdatert. Åja, fyllboket. Hvor fikk ikke det i sted da? Nå er det ledig, vil jeg vite, sant? Hvis jeg skulle lage det her, så ville jeg hatt farge på de her kodene. De som er grå, er de som er datoer tilbake i tid, så ikke du kan velge. De som er røde, er de som er det hotellet fullt. De som er grønn, er de du kan bestille. For her kan jo du holde på noen evigheter før du endelig finner noe ledig. Sånn. Nå visste jeg at de har hatt skitt i bestillingssystem, så jeg sender de mailene jeg skal bestille der, for det fungerer ikke.
Vi forsøker 13 i 11 til 2 netter å finne rom. Vi har ganske mye å gjøre. Jeg tror det stod noe om at det var disse stakkars distriktshotell har problemer, men de her er litt for gode, de her, skjønner du. Desember da. Da, hoi, fikk vi akkurat som i sted. Men nå er det skreftet, for i sted virket det ikke. Nå er det blitt billigere over forresten. Der, ja. Og mye lurer det der, altså bare overse at det ikke er fullt, og så bestille. Men det her problemet, det her er en sånn mail-bestilling. To voksen, halvpensjon, inkludert frokost, middagsbuffet. Middagsbuffet, frokost, der mangler de en komma. Ellers kunne vi litt... Er det en sånn middagsfrokost? Har vi sine fristeder for ankomst? 5440, stemte det? Ja. Per natt. Jeg er veldig i tvil om hvis jeg sender den her, får du beskjed tilbake til... Nei, jeg tror pokker tar meg ikke det fullboket hele tiden. Ikke når de gir tilbud, sånn... Det var lavere pris her, og du er ikke lavere pris hvis du er fullboket, altså. Det står ikke at det er enkelt tilleggsservice som ikke... Trykk på neste da, eller trykk en pris. Da? Kan du stå på den da? Det står... Så det er ikke fullboket, det står bare at det er no additional services. Tilleggsvalg, Jakob. Oi, ja, vent litt. Riktig. Dere har rett. Det er plass. Men altså, det er ikke noe sånn, jeg kan ikke velge utflukter eller klatretur eller guidet tur på Slogen. Det kan jeg, eller på, hvor er vi henne? På Skålatårnet. Men denne var jo ganske, jeg oppfatter den som er negativ, sant? Den her gir vi, det her er min nærmeste er den her altså. De mister gjester på det her altså. No additional service available. Men altså, jeg leser jo ikke websider, du skanner de, sant? Og du får en negativ melding. Jeg har ikke bedt om noe additional services. Nei. Så det var ledig hele tiden da, altså. Mm. Og nå har vi jo allerede bestilt på Unionen i Geiranger. Vi er i stedet for det var jo fullt der. Ja. Nei, vi kan lage en ny tab. Skal vi se... Jeg skal se på konkurrenten. Og vi skal ikke på Booking Hotel, for de er ganske gode. Det må jeg innrømme. Jeg finner aldri hjemmesiden, vet du. Hva er det? Den, ja. Det verste er at de har hatt det her, Arisane, vet jeg ikke, de har dårlige sider alle. Ok. Vi går på online booking. Vi vil komme, her stod det 30. september, men vi vil ikke få lov å velge de andre, men vi skal komme i oktober. Så her liker ikke jeg. Vi ser. Vi går heller her da. For vi vet hva slags dag jeg opererer. Vi skal komme en fredag. Og vi skal dra en... Den skulle vært markert som ene dagen. Men vi drar en søndag da. Et rom, to voksne. Søk etter priser. Ikke dumt. Halvpensjon, middag, overnatting og frokost.
3080 norske kroner totalt, ok. Jeg er ikke helt klar om det er per person, men i og med at det står total, så må den være grei. Rom og frokost uten middag, det var greit, jeg fikk det alternativet, jeg tar den. Ja, altså, når det er 5700 for to netter, så er det for to netter og to personer. Men du må passe det litt, altså, for det at noen ganger så opererer de med per person, siden det er middag og andre ganger ikke. Velg. Det var økonomirom, ja. Mediumrom. Dusj. Bad med dusj. Dusj, badekar. Det er veldig likt da. Og så fjordutsiktsrom. Det vil vi ha, vet du. Og da vil den andre der borte forsvinne. Ja, det gjorde han. Og fjordeluks, enda finere, vet du. Den tar vi. Vi skal ikke betale for det likevel. Svitte kan vi ta. Oi, nå blir det ganske dyrt. Deluxsvitte. Ok, fortsett. Bare vi ikke trykker og legger inn kreditkort nå, så går alt bra. Kansellert av 6.48 timer for ankomst for å unngå kansellertavgift. Det er en feil. Hva står det der? Det skulle stått må kanselleres 48 timer før ankomst for å unngå kansleringsavgift. Kansleringsavgift er forresten skrives i ett ord i Norge. Her er oddelingsfeil. Er identisk med ett antall netter av oppholdet. Nei. Det er bare sånn småfeil, men du ser at de har jo ikke sjekket det her, altså. Denne der er uforståelig. Kansleringsavgift skrives med i ett ord. Her bør det være en blank. Og med ikke ett antall netter, kostnad for en natt, vil jeg skrive. Skriv inn detaljinformasjon, orddelingsfeil på nytt igjen. Tilleggsinformasjon, orddelingsfeil. Det er sikkert noen svensker som laget det her. Eller se korteier, ett ord. Korttyper, de klarte på ett ord, men korteier, ett ord. Korttype, det tar de flere. Det her er jo standard, det her da. Instruksjoner. Hvor mange instruksjoner skal vi gi de? Skal vi gi de fire? Tilleggsinformasjon, også orddelingsfeil. Abonner. Skal vi skrive det rett? Ja, betalingsdetaljer. Ok. Det går an å bestille. Altså, i loen var det vanskelig å bestille, fordi at jeg fikk denne informasjonen som jeg oppfattet som ikke ledig, mens han var ledig, men det var noe som vi ikke hadde bedt om, som ikke var tilgjengelig. Og det tror jeg ville unnslått det også. Her er det mulig å bestille, men det er altså en shit i det. Det er ganske mye stavefeil, og det gir et litt dårlig inntrykk. Du tenker at det her må være et lurvet hotell. Det er ikke det. Hotell Union er veldig bra. Men det er jo det inntrykket de får, sant? Når de har så mye stavefeil, ikke har gjort seg. Ja. Så hva er feil her? De har ikke testet det. De har ikke prøvd det inn og sjekke det selv. Vi har tid til en til. Vi begynner på nytt. Nå har vi sett på to hoteller. Vi kan se på Fjord 1, hva? Vi har fikset den ene feil. Fjord 1 Møre og Romsdal. Fjord 1. Ruteoversikt. Hva skal vi vite? Vi skal vite Molde-Vestnes. Det er greit du velger det her. Vis rutetid. Vi skal fra Vestnes til Molde, finner vi her.
Ja, da har vi tidligere sende avgang. Jeg lurer på, kan det gå på søndag, jeg? Da må vi gå her. Den der, det er veldig mange nettsider som har, jeg synes den er unødvendig. Jeg har skrevet Molde. Nå, jeg måtte skrive en artikkel i fjordkonferansen før de rettet det her. Så nå er den gråtonet. Fra Molde til Vestnes, dato. Ja. Jeg går og ser, jeg skal ta ferie i dag. Gå og se. Ja. Jeg skal ta i kveld. Hva? Jeg skal ta i kveld, gå og finne i kveld. Ja, vil du se når han går? Ja, jeg må ta i 9-tida. Den passer jo bra. Men da må vi nesten gå klokken 20. Altså, nå mistet han de her, sant? Er vi enige at det er ikke snilt? Men det er en grei, at når jeg skriver Molde, så er det to alternativer på Molde som kommer opp da. Da kan du dra 8:30. Eller 9:05. Greit, så denne her funker. Hvis vi skal fra Vestnes da. Ja, vi kunne ikke bare slått inn Molde der. Det er med to feiler da. Ja, men det er tidene som er aktuelle her. Måløy. Ja, den er helt nede nå. Beklager ingen destinasjon. Ja, men den står der nede, vet du. Her er også en feil. Det er teksten. En liten detalj, så da teksten klippes. Nei, han nekter da. Han er litt sta, det forstår jeg godt. Så de har ikke noe sånn god sånn sjekk. Fra Molde til Molde da. Men da skal jeg Molde her. Nei. De har fikset den. Så den her er ok da. Bortsett fra noen små detaljer. Det som er store feil her er at hvis fergen ikke går, så det er fortsatt mulig å gå inn her og skrive Molde Vestnes. Og du får rutetider som om fergen gikk. Så når det er streik eller storm eller et eller annet som har skjedd, så kommer du, du må egentlig gå på et eller annet sånn om fjord 1 eller et eller annet sånn for å få vite at den ikke går. Men selvfølgelig så burde det denne her, når du skriver Molde Vestnes, får du beskjed dessverre sånn, på grunn av sterk vind, så er det forsinkelse på dette sambandet. Og her er vel, viser hvor båten er akkurat nå, stemmer det. Ja, utetabell er vel. Ja. Greit. Da har vi 5 minutter igjen. Vi skal se, er det noe annet vi skal ta? Det vi har her. Åja, det er en sånn fin alternativ, ja. De har ikke biler din. Jo, de har motor, ja. Ok, de har ikke så mange biler, de.
Så du deler på område, pris, søk. Her har de Honda, vet du. Så det er bra. Mye bedre enn andre Finn, så har ikke Honda. Ja, ja, her fikk du delt opp den her i området også. Ja, bil vil vel kanskje, vi vil ikke gå til Nesse for å kjøpe en brukt bil. Ja, men det her var også bra. Det er klart at det er først når du bruker hele siden og bestiller og skal gå videre at du begynner å se svakheter. Men det er det som heldigvis skjer da, uten at vi skal gå veldig mye videre med det her, det er at du får standarder. Så Hotels.com og Booking.com lager standard for hotell, og hotellet blir etter hvert nødt til å følge den standarden, fordi at kundene kan bruke den. Men du ser sånn, Alexandra Loen ligger langt utenfor Union også, vil jo jeg si. Altså det er litt sånn shabby side altså. Og så her på får du en sånn fin standard, som Finn utsetter standard, så de andre må jo bare kopiere samme look and feel, delt fordi at kundene hopper mellom begge to, og da skal det være minst mulig forskjell. Og de ser de utrolig like. Men jeg synes det her er akkurat sånn måte jeg mener ting skal presenteres på. Du har søkefelt her borte på å spesifisere. Du har det viktigste om bilen her. Du har et bilde, men så kan du få mer informasjon ved vi går inn hit. Yes. Har dere, hvis dere ser, har dere tips om sider vi skal besøke, så kan vi gjøre det. Etter hvert. Da gir vi oss.